Klokken har akkurat passert 5:30 fredag morgen. Her kjører en Tesla på E6 mot Vinterbro. Alt da normalt her, tenker du, men tipseren av denne videoen aner ugler I mosen og tar opp mobilen og filmer. Da han kommer på siden av bilen, sier tipseren at sjåføren sover bak rattet, mens bilen kjører I cirka 100 km I timen på motorveien på vei inn I Nøsttvett-tunnelen, før bilen plutselig stopper automatisk. Føreren fortsatt I tilsynelatende bevisstløs tilstand. Politiet ankom stedet cirka